Jonas Svartberg-Arntzen, du er leder for utviklingsavdelingen i Deichmanske bibliotek. Dere har nettopp valgt nytt biblioteksystem. Kan du fortelle litt om veien frem mot valget dere har tatt? Ja, det har jo egentlig vært en lang vei frem, som på grunn av byggeprosjektet mest av alt. Så gjorde vi en slags visjonsarbeid for 3-4 år siden for å kartlegge hva vi trengte av digitale tjenester i egentlig bibliotekrommet først og fremst, da, men også på nett. Og ut fra det så var det noen konsulenter som lagde et budsjett for hva vi hadde behov for av penger for å få til alle disse tingene, alt fra formidling til biblioteksystem og selvbetjeningsløsninger og infoskjermsystemer og booking av rom og arrangementer og alle sånne ting. Så ut fra det kom det et budsjett for det som gjelder software, da. Det ble skilt i to, altså software er en ting og hardware, altså faktisk fysiske ting som dette skal vise på i rommet, er en annen ting. Og så når man hadde kommet fram til denne summen som man skal utvikle software for, så sa man at 80% av den summen kan Deichman få, eller Kulturetaten få, fordi dere vet best hva dere skal ha, og dere er nærmest både de ansatte og brukerne, så dere har best forutsetninger da, for å vite hva som faktisk funker. Hva er disse summene egentlig? Når det gjelder applikasjoner, så er det totalt cirka 70 millioner, cirka, så vidt jeg husker. Så vi har fått 80%, ja, fordelingen er ikke helt ferdig enda, men cirka 80% av det har vi fått. Så da har vi rigget til, eller Kulturetaten har rigget til et prosjekt som vi kaller applikasjonsprosjektet, som står for da anskaffelse og i stor grad utvikling da, av denne softwaren som vi skal bruke i bygget. Og det er nå bare noen måneder siden at applikasjonsprosjektet de gjorde, liksom, tok sin beslutning, og valget det falt på biblioteksystemet Koha. Hva er det som gjør at dette relativt ukjente biblioteksystemet, kan du si, så langt, var den som stakk av med seieren? Ja. Det har jo også vært en rimelig lang prosess. Vi startet jo med å teste Koha for 6-7 år siden, egentlig, og liksom lukta litt på det lenge på et vis da, men det har ikke vært føltes helt modent enda til å ta i bruk, fordi det har vært litt for få bibliotek som bruker det og sånne ting, men det har vokst veldig de siste 3 årene, det har blitt veldig, skal man si, bærekraftig community rundt biblioteksystemet, og veldig mange bibliotek som går over, særlig i USA og lignende da, og også i store miljøer i Europa, for eksempel Frankrike har store miljøer som driver med Koha. Men det viktigste for oss er jo ikke Koha på en måte, det er jo å få et biblioteksystem som faktisk funker for det behovet vi har i dag da, og fremover. Og da trengte vi et litt annet system enn det som finnes på markedet i Norge. Vi trengte et system som først og fremst er åpent, så både åpent i den forstand at vi kan få tilgang til dataene våre, for det er jo et store problem nå, at vi har et biblioteksystem som vi på en måte eier, men vi vet ikke hvordan det er bygget opp, og vi vet ikke hvordan vi skal hente ut dataene for å bygge andre tjenester, da. For eksempel e-bokformidlingstjenester eller utstillingsting. Dataene ligger veldig skjult, og det er litt liksom vanskelig å vite hvordan vi skal hente de ut for å bygge disse tjenestene, så det er et viktig poeng at fri tilgang til data er viktig, og det gir Koha oss da. En annen ting er jo at systemet i seg selv er åpent, i og med at det er fri programvare, så kan vi selv gå inn og hacke på systemet. Og det er viktig i seg selv, for det vi har sett til nå er at fra vi ser at det er et behov til vi klarer å dekke det behovet, så går det veldig lang tid. Det kan gå årevis, fordi alle bibliotekene skal være enige, og det skal prioriteres hos systemleverandøren og sånne ting. Og i det lanseres, så er kanskje det toget litt passert da. Da er det ikke lenger så veldig relevant lenger. Så for at vi skal være relevante, så har vi behov for et system vi kan endre nesten på dagen da. For det er ikke nødvendigvis så veldig store ting vi ønsker, bare små justeringer eller å teste ut ting da. Og det får vi nå muligheten til med fri programvare. Og den utviklingen der man kommer nå til å legge relativt mye penger ned i, det er også da, siden dette er åpent, noe som vi kommer resten av biblioteksektoren til gode, er det forstått riktig? Absolutt, all utvikling vi gjør på det systemet vil jo da gå tilbake i community. Vi forsøker å ikke gjøre noe sære ting for Deichman, så alt vi gjør skal inn i kjernen av det som er Koha da. Det er jo et community som sørger for å utvikle Koha videre og patche og fikse bugs og innføre ny funksjonalitet, og vi tenker å bli en del av det, så vi skal ikke ha noe Deichman Koha på en måte.
Men alt vi gjør skal utvikles for å gå inn i kjernen av KOA og kan gjenbrukes av alle andre bibliotek, hvis vi ønsker det. Så det jo en del norske særheter som vi må ta oss av. Nordmark jo på plass alt, men det nasjonalt lånekort og fjernlåns ting og sånne ting. Og det må vi ha inn, men det tenker vi å dytte inn i kjernen. Det skal ikke være en norsk KOA-versjon på en måte. Det skal funke for alle bibliotek i hele verden. Da. Og det jo viktig, viktig politisk valg på en måte. Vi har gjort ved å kjøre KOA. Utvikleren ved Deichmann har markert seg de siste årene, synes jeg, med veldig positive tiltak, prosjekter som dere har lykkes med. Hvilke ting er det nå med det nye biblioteksystemet som dere har tenkt å ta tak i og utvikle i takt med at nye Deichmann kommer? Hvilke tjenester er det publikum bør kunne forvente seg fremover? Ja, for det er bare et viktig poeng med åpenhet nå er at vi kan bytte leverandør, eller vi kan ha flere leverandører. Altså nå kan vi ikke. Hvis vi skal ha bibliofil, så må vi ha en leverandør. Har vi KOA, så kan vi bytte ut. Vi kan velge en leverandør for drift, en for utvikling, eller to for utvikling, eller vi kan gjøre det meste selv. Så det gir oss en veldig frihet da, til å skifte ut firmaer vi ikke er fornøyd med, hvis de ikke leverer. Og det gir jo også en mulighet til å utvikle ting selv. Men hva vi skal utvikle på toppen, det er jo det som er viktig, for biblioteksystemet er jo egentlig ikke så viktig. Det er jo et logistikksystem, og det er viktig for oss bibliotekarer på en måte at ting går som det skal, og vi får katalogisert ting, og utlånene går som det skal, og sånne ting. Men det som lånerne ser er jo i mindre og mindre grad biblioteksystemet. Så en viktig ting vi må ha er jo en nettside som er totalt integrert med biblioteksystemet, der man ikke ser at dette er et biblioteksystem, man bare ser at det er en nettside for et bibliotek, og de mediene vi har i biblioteksystemet er formidlet på nettsiden, men ikke, du ser ikke at dette er KOA, liksom. Du ser bare nettsiden vår. Andre tjenester er jo formidlingstjenester, som er veldig viktig. Og det er jo en stor del av liksom, businessmodellen til det nye biblioteket i Bjørvika, eller konseptet, er jo at vi skal løfte fram digitalt innhold for å eksponere det i det fysiske rommet, og sammenstille det med fysiske medier for å skape nye sammenhenger og sette ting i kontekst og skape opplevelser, da. Så bygger de ut, for eksempel utstillinger da, og har et muligheten for å trekke ut data både fra biblioteksystemet og fra andre kilder og sette de sammen for å bygge disse utstillingene. Det er jo veldig viktig, og at vi ikke trenger å gjøre alt manuelt, at vi ikke liksom må plukke ting fra KOA og så plukke ting fra en eller annen eller dataarkiv fra si NRK da, for å sammenstille med at det skjer automatisk, så vi kan trykke på en magisk knapp, og så kommer det en utstilling om det som er relevant i dag. Da. Og det vil jo KOA i hvert fall hjelpe oss med, da, muligheten å automatisere sånne ting. Takk skal du ha, Jonas Svartberg Arntzen fra utviklingsavdelingen i Deichmann.